Hvis homofili er noe medfødt, så er det jo én måte å forholde seg til det på. Hvis det ikke er medfødt, så er det en annen måte. Men jeg tror, skriver også at jeg ikke tror på noe som har med trygd å gjøre, i og med at de er godt utdannet og klarer seg godt i samfunnet, mange av dem.